Velkommen til dagens aktivitet med Sondre og Babs. Du, nå skal vi gjøre noe kjempemorsomt, fordi nå skal vi ta og filme litt med mobilen, og så skal vi ta og klippe det sammen på mobilen, og så skal vi publisere det med en gang. Ja. Det har vi faktisk aldri gjort før. Så dette blir første gangen. Ja. Skal vi gå litt rundt, eller? Få på scenen her. Her trenger ikke vi å være! Nå har Sondre sagt at han skal utfordre meg på den der lina bak her. Og du tror at du klarer å komme helt over, eller? Ja, jeg kan prøve det. Ja, det tror jeg ikke noe på, ass. Det her var vanskelig. Ah, ok. Sondre, har du sett den her, eller? Ja. Se, først nå, da. Yes! Ai. Ah, Sondre vant. Ai. Ah. Hæ? Gikk det bra? Nei. Den innløpet var kul, Sondre. Ja. Var det veldig varm, jeg? Ja, ja. Da skal vi ta oss en is, eller? Ja. Ja. Det gjør vi. Hæ? Så her så du klare for Sondre vant. Yes. Hva er det du vil ha som med? Ja. En sjokolade, en kule. Eller to. Da tar vi en vanilje og en sjokolade. Jeg tar to. Du kan ta. Det var svære kuler også, vet du. Noen små erter. Så, og dette blir... Nei, da, så dere har fast. Det blir gratis. Ah! Det... Ja, men det nydelig. Tusen takk skal dere ha. Tusen takk. Ha det. Da går vi gjennom komplett stand. Svær stand. Jeg må gå sånn. Det er sånn dere ser dem da. Den var litt rå, eller? Jeg kunne gått opp den. Hvor mange biter er det da? Det er 42.056 biter. Skal Babsen teste isen, altså. Mm. Den var god, ass. Kan anbefales. Hæ? Skål! Skål! Pling! Pling! Var det godt, eller gutta? Ja. Så dere, hva er det vi holder på med nå, da? Lego. Ja, her er det, altså. Er det altså et Lego-badebasseng, Sondre? Nei, det gjør ikke vondt. Det gjør immer vondt, faktisk. Det gjør det. For å tråkke på disse her. Ok, skal jeg hoppe? Stupe? Sånn skal Sondre stupe her. Hva? Kom igjen. Au. Selfie time. Å, Sondre, det her er deilig å slappe av inn. Ja. Oi. Fy søren, altså. Det var immer vondt å tråkke på de der Lego-kortene. Ja. Ja. Å, fy fader, altså. Det føles som jeg enda har Lego-kortene. Ja, ja, jo. Han gjør så skikkelig vondt, altså. Skikkelig vondt det oppi her, altså. Så det. Oi, yes, her er en fyr, Sondre. Her er det. Du, vi har en par stykker, altså. Har du ikke inn på en, eller? Ja, bli med oss i standen, da. Ja, kom her. Da må vi gå til standen. Hva er det du heter da? Bendik. Bendik, hvor er du ordet? I Oslo? Fettsund? Tromsø? Hvor da? På hvor? Oi, oi, oi. Du, her er standen vår. Skal vi gå inn her og se da? Ja. Da har vi nemlig en plakat. Den var kul. Hæ? 100 kroner da. Kjempebra. Skal vi signere nå, eller? Sånn, dere! Oh! Sånn, en signert plakat der altså. Da er vi direkte inne fra standen til Sondre og Pops her, og her har vi William. Du, den capsen, den tror jeg Popsen tar, altså. Nei, den var jo kjempekul. Du, nå skal William flippe 5 flasker. Hvor mange tror du klarer å få til å stå her? To. To av 5?
2 av 5. Hæ? Det fortjener en sånn. Lyset, fordi jeg ser ting på standen oppå komplett. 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 Oi, oi, oi. Nei, men dette var litt moro. Moro, moro, moro. Skal vi ta og si det greit for i dag, eller? Ja. Så er det bare noe utfordring. At kom hit. Det er oppe på lørdag, og det er oppe på søndag. Og vi kommer til å filme hver eneste dag, og legger ut på denne måten. Men når er det du starter, og når du slutter? Ja, hun starter 4. november. Ja, men liksom... Okay. Klokka. Å, jeg vet ikke. Å, her er sånne der relaxing-greier, ass. Skal vi legge oss i hver år sånn, eller? Sånn, tar du svart? Ja, da tar jeg rosa. Og så kan ingenting være bedre enn å kjøre. En outro. Ja. Og da sier vi trykklegger. Abonner. Så ses vi en helt annen gang. Nei, ikke en helt annen gang. Vi ses i morgen, faktisk. Abonner!